Fais-moi bien. Hei igjen, folkens. Velkommen til mine fiskeflur i Bluesman, Kevin. I dag, Buddha Heads heter bandet som gjelder å anlegge. Ganske ålreit blues. Halvparten bra, halvparten dårlig. Nok om det. X-Fly. Et amerikansk mønster fra 80-tallet. Craig Matthews lagde den flua der. Målet var klekkestadige vårfluer, eventuelt cripples eller krøplinger med klekkeskall bak, akkurat det vårfluene er ut på vei ut og plundrer med å få vengene til vær, så skallet henger halve kroppslengden bak, eller som sagt, krøpling. Et insekt som har klekka, hvor det går til helvete, rett og slett. Og den kan også brukes som døgnfluer, ikke noe problem. Dette er et mønster jeg har brukt mye som ung gutt. Har ikke hatt den i boksen på mange år. Så plutselig om dagen så rota jeg den gamle asken min, så fant jeg noen av disse her. Brukte jeg mye i Drammensala. Så tenkte jeg skulle binde en sånn. Det er en veldig enkel flue. Kan binde i alle størrelser, alle farver og alt. Allsidig sak. Enkel å binde. Grei flue å ha. Krok. Kan bruke 500 eller 502 AREX. Valgfri størrelse, jeg begynner på 14 i dag. Klekkeskal. Her har vi jo diverse antron. Jeg har laget noen nå med blanding av disse to farvene her. Det blir ganske kult. Det funker, jeg kan bruke en av hver av dem. Ellers så, disse gode gamle. Sparkly yarn. La Fontaine. Dette har funket gull hvis dere har det. Ikke så er dette her kurant. Dubbingen jeg bruker i dag, det er superfine. Det er den som heter Blue Wing Olive. Det er en grønnfarve eller olivenfarve jeg er dritglad i. Kropp. Så. Under rådere skal vi ha litt grann naturlig CDC. Hvis dere ser bildet nede nå, så har jeg dette klypeverktøyet her. Som funker grisebra. Jeg har alltid bare stablet dette for hånd. Må jeg ha litt mer kaffe igjen? Altid stablet dette for hånd, men nå begynner jeg å se så dårlig at nå har jeg brukt dette verktøyet til han der. Det er så innviklet at jeg klarer ikke å si det. Petian. Dette er greiene her. Dyr faenskap, men det funker som bare tusen. Så da bare tar jeg samler. Bruker den der dingsen min her til å samle CDC'en. Og så den der CDC-saksa. Den er helt sykt bra. Viktig å ha. Bruker den hele tiden. Legger jeg det bare inn i holderen her. Setter den ned i, og så bare i bånd. Så har jeg en bunt med en gang. Kjempekjekt. Ok. Og så vinge. X-Caddis Hair. Roller. Vi skal ha som vinge. Litt grann. Simpelt. Bindetråden. Jeg har i dag en Vevus. Mørkbrun. Sånn. Og hvis dere ser bildene nede nå, så har du den jeg har hatt innledning av. Hvis dere ser bildene nede nå, så har du forskjellige. Jeg binder et par forskjellige varianter. Jeg binder en med grønt, så de andre har det med da. Jeg er borte. Jeg sitter og binder litt busteflur jeg skal bruke litt igjen. Se bildene nede nå. Kjempemor å binde. Jeg synes det er moro å sitte og binde ting jeg kanskje ikke bruker så mye, eller ikke bruker det helt tatt, men bare liker å binde. Fin trening, binde litt forskjellig, variere repertoaret sitt, det er viktig, bindeglede. Da setter vi i gang med binder en X-Caddis. Ok, da skal vi sette deg i gang. Da tar vi vevustråden vår. Starter i front. Der. Så. Vi tar litt antrongarn. Det tenker jeg blir passe. Der. Sånn. Spinner jeg tråden mot urs. Der. Holder den litt mot meg, så legger den seg midt oppa.
dit omtrent. Ja, med deg. Sånn. Så varer lengda her, men den ikke noe kortere enn det, men den har litt lengde på. Den kan heller frisere den litt på skaven, eller elva. Sånn omtrent. Der. Ja. Sånn. Den ble fin. La oss se litt rundt der. Der. Det blir pistret. Sånn. Så, litt dubbing. Og igjen er det å dubbe tynt, pent og pyntelig. Ikke på med en svær ball med en gang. Sånn, opp med deg der. Sånn. Trenger ikke ha noen svære klumpekropper på dette her. Kan få et litt fint der, sånn. Litt til. Der tipper jeg vi kommer i mål. Frem til en millimeter cirka. Der. Sånn. Og da tar vi litt voks. Sånn. Bort med den der kladden der. Går vi frem en gang, legger vi et fint grunnlag der. Jeg viste dem jo intro nå, men der ser dere halme litt rundt i. Og så har man sparkle jarn. Det er sånn. Sånn. Så har jeg klargjort CDC. Tar jeg den ut av klippa. Sånn. Og så klipper jeg av litt der. Trenger ikke være mye CDC under her. Sånn. Spinne motors. Da skal dette legge seg fint mellom fingrene der. Drar jeg litt der. Bare binder jeg ned. Jeg bryr meg ikke om det stikker litt kjafs ut der og der. Sånn. Så, hvis vi har den omtrent så lang, tar jeg bare og river. Sånn. Der. Så skal vi ha en liten dert med X-Caddis Deer Here. Det ble norsk denne gangen her. Jeg synes det er kjempekleint å lage videoer på engelsk også. Sånn, klipper en liten dert. Noe sånt, kan ta litt mindre også. Spriker vi og får ut alt av underhår, eller ull. Sånn, vil det passe? Ikke noe mer enn det i hvert fall. Så, her stekker. Ned med deg. Der. Med den. Sånn, litt mindre. Der omtrent. Der. Den lengden der. Skifter tak. Og nå er det to måter å rette på. Så vi gjør det som på elker, at vi bare fester den og går foran, eller binder seg mellom. Binder seg mellom håra. Så jeg tar en runde, strammer. En runde til strammer. Sånn. Holder jeg. Nå tar jeg dem jeg går mellom. Det blir ordentlig holdbare fluer. Litt mellom der. Litt mellom der. Så går jeg frem. Der. Det trenger ikke gjøre den måten. Da kan man bare ta tre runder der og etter å ha voksa. Og punktum finale. Whip finish. Sånn. Vi ser. Fortsett den riktig. Der.
Denne skal nemlig kløppes helt ned. Sånn. Og så er det forskilt alt dette her. Sånn. Der omtrent. Finjuster litt etterpå. Her for alt. Sikter inn under. Der. Her har vi en. Der begynner kaffekanna å hyle. Så trykker vi på den. Der. Her vet du. X-Caddis. Ordentlig fish and stuff. Originalen er vel uten CDC under. Og litt annen dubbing. Men hvis dere ser linken jeg har lagt under materialista, så en link til historien om flua. Der har vi den. Da ønsker jeg bare alle lykke til. Så ses vi plutselig igjen. Takk for meg.